Denne filmen har ingen aldersgrense. Imidlertid viser den ulike deler av en slakteprosess, og dette kan virke dramatisk for noen. Alle slakteri i Norge skal godkjennes av Mattilsynet. De må rette seg etter regelverket for hygiene og for dyrevelferd og dyrehelse. Mattilsynet fører tilsyn med at regelverket blir fulgt. God fornøyelse! Ja, hei, jeg heter da Arne, og jeg jobber, har etablert slakteri på Bø, min heimgård. Jeg er blitt da hele 62 år nå, og slakting har vært mitt yrke i mange, mange år. Vi slakter hovedsakelig småfe. Småfe er lam, sau og geit. Vi slakter litt kalv. Og det at vi videreforedler alt her, så selger vi det i gårdsbutikken. Vi selger form av pølse, vi har surra steike, vi har julemat, sånn som pinnekjøtt, fenalår, kjøttruller. Og vi har et veldig stort spekter på det vi kan levere fra slakteriet. Ja, Bø gårdsslakt ble skapt i etterkant at vi startet med å få sauer på gården. Vi hadde jo lyst til å ha litt sauer på gården, så tenkte jeg at ja, jeg kunne yrke. Hvorfor ikke videreforedle det man produserte i stedet for å være ren råvareleverandør, så kunne jeg jo skape en større verdi i det produktet jeg kunne selge. Så det var jo sånn at det begynte med den tryggheten på seg selv at man kunne yrke. Og det så ga meg den tilliten til å starte med dette. Vi begynte jo med 10 vilsau. Og så har den bare ballet på seg opp gjennom årene. Vi har nå 110 i dag, etter 6 års drift på sauen. Så vi har, av de 110 sauen, så har vi 40 farget spel. Så vi har 2 forskjellige sauer i besetningen vår. Det er Nordland som ikke er så. For at det er derfor jeg må gå inn. Det er Nordland. Ja, du har en bra logistikk på det her. Vi har jo han Simon Henriksen. Og så har vi han Sverre Gjelle og han Sigurd Gjelle. De er den nærmeste naboguttene våre. Han Simon må sykle noen meter til før han kommer hit, men det forhindrer han aldri å møte opp. Jeg heter Simon Henriksen og er 10 år og går i 6. klasse på Holand skole. Bø gårdsslakteri, der er jeg med å skjære kjøtt noen dager, og så er jeg med å slakte noen dager. Altså, første dagen, det var sånn, det var rart å være der, men nå har jeg blitt vant til det. Så nå er det bare artig. Jeg lærer mange nye ting, og ja, det er spennende. Han Arne er en fantastisk mann å arbeide i laget, og ja, han sier og forklarer hva jeg skal gjøre, så gjør jeg jo det.
Jeg står opp 5:45 og et frokost som gjør meg glad. Så da kan jeg få rett på skolen etterpå det. Mine unger fikk jo veldig tidlig kjennskap til slakting, i og med at jeg fikk på nødslakt, jeg kjørte dyrebil, de var med på jobben litt. Men mine unger har valgt andre veier. Og Simon, det ser jeg mye meg selv i. I og med at han er veldig interessert i slakting og stiller opp. Og veldig, ja, han er veldig sugen på lærdom, virker det sånn. Og det ser jeg meg selv i også. Så ikke noe ulekt, og synes det var kjempeartig å være med voksne og jobbe. Og. Jeg var veldig ivrig sånn at jeg tenkte tilbake mange år på hvordan jeg var, for at jeg hadde en far som var slakter. Og når han får ut på slakting, når han kom hjem på kveldene, da skulle jeg gjerne litt bygge slakting og hjelpe kallene. Så jeg som liten gutt som brukte å være med han og fikk flå litt haug og forskjellig, så tjente jeg meg noen kroner, og det var veldig inspirerende. Så jeg fikk jo tidlig bruke kniven, og så det var veldig artig. Ja. Du har fått inn i avlivning her, og vi har 2 rom, som du ser. Det er mer for at vi skal få alt så mye dyr inn i avlivningsfellet. Så vi avliver da med boltpistol, eller bedøvelse, som det heter. Så det er bare vanlige 22 drivpatroner med kruttladning i. Så det er en bolt som går ut med noe skyt, som går inn i hodet på sauen. For å skyte, for å få rett skudd, så danner vi oss et mønster, et kryss mellom venstre øye til høyre øre. Så at det blir rett oppå, så skyter jeg pang, sier det. Og så det er dyret bedøvd. Og da blir det heisa opp, og så blir det blodtappet. Og dyret er ikke dødt for at vi tapper blodet ut her. Nå skal vi begynne. Det har vært en naturlig, det som en lege skjer opp en pasient, selvfølgelig vi må jo avlive pasienten vår for at vi er. Men nei da, vi vet at det er mat vi holder på, vi vet at det er humant. Vi skal være human mot dyrene. Vi har en rolig adferd mot dyrene, så det er veldig høgsete det vi holder på med. Så, å avlive et dyr, du vet at det ikke lir, og, så du vet at det foregår ordentlig, og dermed så kan man gjøre det med at man ikke synes det er fælt. Det blir en voksensøv, de dreier glasset. Jeg slipper jo å være avhengig av hverken transportmiddel eller noe sånt, så jeg går jo rett på arbeid. Og begynner 5:30 om morgenen, og mange ganger så blir det veldig sent, men etter at jeg fikk fast mann i lag med meg og fikk litt mer fordeling på arbeidet, så har det jo blitt litt lettere dager. I begynnelsen var det veldig lange dager, og mye arbeid. Jeg synes det jo fenga meg litt med gårdsslakteriet, som skulle være nærmat, folk skulle kjenne til hva de fikk av mat, så vi kunne fortelle om hvor dyra kom ifra. Og, så det er litt historikken bak produktene, og det setter folk veldig pris på. Og vi kunne fortelle litt, jeg har jo også bakgrunn som kokk, jeg er jo litt kokkutdannet, så vi veileder jo litt med tilberedning og alt sånt, så det er jo veldig kjærkommet for kunden. Jeg jobbet jo i sin tid for Nord-Norge salgslag, og så kom det jo inn sånne turer, så jeg har faktisk 37 års ansiennitet i praksis fra slakte- og skjæreyrket. Så det er jo dette som virkelig har vært mitt livsgrunnlag oppi alle årene. Ja, egentlig så kan det være mange utfordringer med å være slakter, for du har jo hele spektret. Du skal jo ta imot dyrene, du skal stalle dem opp på fjøsen, du skal drive dem, du skal inn til avliving, du skal ta og avlive dem, bedøve dem og stikke dem.
Så du som slakter må du være, du må ha mange kunnskaper. Du skal gjøre slaktet klart videre til forbruker. Og så kan det være mange ganger et hardt yrke slakter. Det er et tøft fysisk yrke. Ja. Jeg synes det blir veldig godt mottatt. Det kommer jo ikke bare i nærområdet, det kommer jo folk langveis for å handle hos oss. Det setter vi veldig stor pris på. Nei, jeg hadde ikke drømt om å bli millionær på det her. Så, nei, det er nok den yrkestoltheten at man liker faget. Man vet at jo bedre jobb du gjør som slakter, jo bedre kvalitet får du som forbruker. Så derfor så er det en veldig stor yrkestolthet i det yrket man har. Og vet at det blir bra det man gjør.